sitter nissen med sin juleegger ut. Så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad. For julegrøt vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle disparater og diskoter og diskoter. De vil så gjerne ha litt julegodter. Og de danser, danser rundt i ring. Men nissefar han truer med sin store skip. Nei, bare se og kom av sted. For grøten min, den vil jeg gjerne ha i fred. Og ingen, ingen vil jeg dele med. Men råttene, de hopper og de danser. Og de svinser, og de svanser. De klorer etter grøten, og de stanser. Og de står omdristen tett i ring. Ja, vel beredt, hva er du an? Da må du begynne å kauke.